Dette her er moden Alpedalen, som du ser. Vi har det gøy. Det er to ganger åpne i hver uke. Så er 18.00 til 9. Det er 21.00. Vi pleier å ha det gøy. Noen ganger kan vi sitte og skru, vi kan mekke bobbys. Ja, mye forskjellig vi gjør her. Vi gleder oss til Motorfestival Fiction. Da er vi der, og vi vil kanskje leie ut biler. Vi står der med telt og bane. Vi ruller ut, og folk kjører. Dere kan komme og se på. Det er ganske greit. Velkommen til oss!